niendeplassen er Capra Consulting. Vi har et veldig personlig forhold til arbeidsgiveren vår, og det at jeg her nå, synes jeg gir et veldig bra bevis på at de bryr oss om oss. For meg og Ørjan som sitter ved siden av her har fått den tilliten å få lov til å være her. Jeg ble ferdig på NTNU for ett år siden, og jobber nå med har personalansvar for junioravdelingen. Så det det at jeg har fått den tilliten, og jeg har fått det ansvaret, synes jeg vitner om at vi har en arbeidsgiver som viser oss tillit og bryr seg.